det med Erik Kitalano og de har nettopp spilt kamp mot Sogndal. Hva synes du om kampen? Nei, vi prøver å spille vårt spill, men så blir vi tatt på kontringen. Vi var forberedt på det, men ja, de er dyktige på det, så det, nei, vi får jobbe på. Hvordan vil du oppsummere din egen sesong så langt? Nei, den har vært helt grei. Ikke noe bedre enn det. Nå har jo ja, de to siste kampene, tre siste kampene nå etter ferien har vært dårlige. Så det må opp igjen på det nivået vi var på våren, så blir det bra hele laget. Hva kan du gjøre for oss å komme opp etter på det målet som de surfer på i vårsesongen? Nei, vi må stå sammen. Vi må fortsette å pushe det vi gjør og ha tro på det vi driver med på trening hver dag. At vi er bra nok til å spille det spillet vi kan og slå alle lag. Det var i grunn av det, så takk skal du ha, så får du ha lykke til videre. Tusen takk.